Ja, når jeg er ute på en liten rusletur for å se at jeg får filmen over på den andre PC-en. Vi får lastet det opp skikkelig. Så jeg tar en liten rusles. Den laptopen er helt ubrukelig. Jeg får ikke starte den i safe mode en gang. Noen ganger så går strømmen hele veien, så jeg vet ikke helt hva som er galt. Så hvis jeg er heldig så jeg henter kjæringen i dag igjen. Jeg har litt bensin hvis jeg får bommet tørt i Bertamor eller noe, så lager jeg henten nå. Ja, når jeg kom til Moras rismark, en av rismarkene, så jeg skal være med og ta damna på. Jeg pløyde den opp nå i hvert fall. Og her er plantet med 50 trær, sånne papirtrær. Jeg ser nesten ikke et eneste trø igjen. Sånn, nå skal jeg hjem og se om dette virker. Ja, der gikk det en pommes frites. Igjen. Det går jo ganske mange av de nå for tiden. 3-4 stykker rundt omkring i landsbyene hver dag. Så nå gidder ikke jeg gå på de og ikke råd til det heller. Det er dyrt å sitte der og ikke. Det gjør jeg ikke, det har sluttet. Og slutter jeg går nesten. Så noe positivt er det jo med det.